Jeg heter Shahir Tahir. Jeg studerer energi og miljø i bygg. Man får veldig stor og bred kunnskap om hvordan bygg funker. Samtidig så er det også veldig stor fokus på fremtiden i form av bærekraft. Jeg skjønner ikke om jeg burde ta en master med en gang, eller om jeg burde satse på å få en jobb. Bacheloren er veldig, veldig bred, og et av fordelene med masteren er jo at det spesifiserer seg på ett punkt. Så du får veldig mye mer fordypning i det ene punktet. Du er jo sterkere i arbeidsmarkedet, og generelt at det gir deg selvtillit, du har tatt en master.